Jakkedag, det var jeg fra Øveråkenen Pilgrimsforening. Du vet, pilgrimene, det har jo vært rykter og skriverier om at de har vært her på Ågnen også. Ja, i alle fall på Øveråkenen. Så vi har undersøkt det i kveld, og vi ser jo det at de har i alle fall koset seg her og spist kongler. Ja, det er jo klart at det var jo noen år siden det var her. Det var jo rundt på 1200-1300-tallet. Før etter. De var her, pilgrimene. Så det er lenge siden, det er jo ikke noe nedskrevet, men ryktene går jo. Her har de da vasket ut, ser det ut for. Og det er klart det var en god del pilgrimer som kom her. Det var også flyvende pilgrimer. Jeg vet ikke om du klarer å se det der. Der er det en flyvende pilgrim. Her ja. Da sang de jo den. Flyvende pilgrimsangen den. Åh, flyvende pilgrim. Åh, du flyver, åh, du flyver for meg. Ja, da var vi tilbake igjen. Det var bare en kjapp oppdatering. Men når vi kom til pilgrimsbroen, det var jo broen de krysset over kanalen her da. Så de frakta ned døde pilgrimer. Det var en tragisk historie, ligger bare med. Heldigvis er det noen år siden, og det er jo ikke alt som er skrevet ned, og det er jo ganske lite som er skrevet ned, egentlig. Men jeg skulle bare oppdatere dem. Da er vi tilbake igjen. Og det er jo ikke alle av oss som altså, har vokst opp med Sverre M. Fjellstad. Det er jo noen år siden han var, altså. Men vi husker jo alle han snakket om presisjonsbever. Og her kan du se det var en presisjonsbever på Ågna. Det er det, ja. Jeg tror den beveren heter Kai-bever, heter han. Men skikkelig presisjonsarbeid, så det er jo fantastisk hva disse presisjonsbeveren fikk til da. Dette er jo ikke så lenge siden, så spørs om han ikke er her da. Jeg ser jo han har merket av i mer fjell også der. Og det er jo noe du kan lure på. Var de helt her oppe, pilgrimene? Ja, du kan jo se til symboler og sånn. Det er klart, hvis du kikker nøye, så kan de jo se symboler etter pilgrimene. Det er jo uten tvil de har vært her. Det er jo ikke menn. Det er fantastisk, altså. Det er det. Og så lenge siden, allikevel, så kan vi se klare spor etter de. Nei, det er jo flott her nå, altså. Men hvis du tenker på historien, så bare se ned her, for eksempel, sant? Det ser jo flott ut, men når du hører historien da, om 1600, eller var det 16.000 nakne pilgrimer som faktisk kastet seg ut fra det i fjellet her i den sikre død. Eller det visste vi ikke, men det var ikke sikkert alligevel, for de aller fleste, faktisk 99,9%, de overlevde jo, for de traff jo greiner nede. Men dramatisk så de ut når de hoppte da, men skikkelig nedtur etterpå antageligvis. Men det ble jo langtidspilgrimer ut av de da. Det gjorde det, ja. Og det er jo ofte de vi leser om. Her kan jeg jo se de har merket av dem. Men et øyeblikk, og telefonen her. Ja, ja hallo? Ja. Ja, det stemmer det. Det er pilgrimsforeningen. Ja. Ok, ja. Stacey, ser du det, ja? Da får jeg beskjed om det, altså. Det var det. Ok. Ja, for det er jo ikke godt sett. Det er jo ikke litt det nedskrevet. Men, ja, da er jeg tilbake igjen. Jeg skulle oppdatere de ringde akkurat fra den pilgrimsforeningen i Italia. Og de lurer jo litt på, var det pilgrimer, eller var det faktisk en pilgrim? Altså, det var en kar som var flink med piler, han heter Grim. Noen sier også det var Grimmefil, altså Grimfil. Ja, og da ble det Filgrim under veien, men det er ikke godt å si, men jeg tror historien med pilgrimer her på 1200-tallet, den står